Det er da havøren ser ut for meg som det er en ho der som har fått en unge. Og han satte seg der. Det er nesten umulig å holde kameraet i ro, sitte i en båt og det bølger, og når du har zoom på i tillegg, så er det nesten umulig også. Men dette er nok en mor og en unge ute av havørnen. Fantastisk fin opplevelse her ute i Austevoll i havgapet. De sitter langt ifra meg, de der. Men det var en fin opplevelse å ha de så nært.